Siri, ferdig med å synge, hvordan var det her da? Det var kjempeskjekt, det var helt sykt å få stå og synge en ballade på den scenen der. Det var bare sykt. Hva synes du var Tone sa at hun holdt, nesten holdt på å gråte? Det ble jeg kjempeglad for, det liksom det som målet å treffe folk med sengen og klare på midtland også. Så det var kjempeskjekt. Tror du traff noen flere i kveld? Jeg håper det. Jeg håper folk stemmer og at de følte noen også. Hvis du går videre, hva slags sanger vil du synge fremover da? Det vet jeg ikke. Prøver litt forskjellig.